Mye av klimapolitikken er også global, Parisavtalen, FNs bærekraftsmål. Men klimautfordringene merkes først og fremst lokalt. Alle i landet vårt bor i en kommune, næringslivet befinner seg i en kommune, arbeidsplassene er i en kommune. Så det som skal implementeres av klimatiltak og hvordan vi påvirkes, skjer i en kommune. Vi har jo visst om klimaendringene veldig lenge. Etter hvert nå så får vi konsepter for oss å vurdere det ut fra en økonomisk verdi. Det handler jo mye om klimarisiko. Det at sentralbanksjefen i Storbritannia, Mark Carney, for noen år siden fikk i oppdrag å utrede hvordan klimarisiko påvirker finansindustrien ut fra et finansielt stabilitetsperspektiv, ga oss et rammeverk for å sette dette her i system. Så dette har finansindustrien nå etter hvert er i ferd med å implementere. Vi tenker det er viktig at det samme rammeverket gir mening også for lokalsamfunnene våre, kommunene. Vi er veldig glade for at vi har dette samarbeidet med Klimastiftelsen, som belyser nettopp det temaet. Da skjedde det ikke så mye. Men når Madagaskar-misjonærene kom og skulle prøve å fortelle hva som skjedde der, da funket jo aldri lysbildeapparatet, og i hvert fall så gikk lyspæra. Så spørsmålet er hvordan det går her i dag. Nei, her tror jeg vi har mange. Ja. Ja. Litt hjelp av de som kan det. Kan du komme? Alternativt kan jeg også bare fortsette å snakke da. Nå skal dere få et fint lysbilde om kommunalbanken, men jeg kan jo begynne å fortsette å snakke om kommunalbanken mens du jobber. Kommunalbanken er landets største långiver til kommunal sektor. Vi finansierer store velferdsinvesteringer, og vi er i dag også landets nest største finansinstitusjon. Så vi har utestående gjeld til kommunal sektor på litt i overkant av 300 milliarder kroner. Veldig gledelig å se at i fjor, i 2018, så var det innenfor grønne utlån eller grønne investeringer vi så sterkest vekst. Er det bra vi her nå? Nå begynner vi. Ja, der, nå er vi i gang. Ja. Så fra 2017 til 2018 så økte våre grønne utlån med 50% eller 7,3 milliarder kroner til totalt i underkant av 22 milliarder kroner. Det er veldig bra. Vi er eid av staten, og staten stiller tydelige forventninger til sine selskaper, hvordan man jobber med bærekraft og miljø. Og det var uttrykt særlig i eiermeldingen som kom da i 2013, og kommer det nok snart en ny. Men punkt 1 der står det at regjeringen forventer at selskapene som de eier har god risikoforståelse med hensyn til hvordan klimaendringene og klimapolitiske tiltak kan påvirke deres virksomhet. Så det er en klar forventning til oss. Det er også klar forventning fra de som låner oss penger. Som det fremkommer her, så låner vi kapital inn fra hele verden og låner ut til hele Norge. De investormiljøene som låner oss penger er i økende grad opptatt av hvordan ser vår utlånsportefølje ut ut fra et klimaståsted. For å kunne si noe om det, så er det jo helt avgjørende for oss å få den informasjonen fra våre kunder som er norske kommuner. Og da må dette settes i et system.
Det systemet, det som jeg sa innledningsvis, så startet det globalt med denne TCFD-rapporten, som etter hvert har blitt ganske kjent, med G20-landene som ga dette oppdraget til Mark Carney og så videre i 2015. Det fikk sin oppfølger her hjemme med denne NOU-en som kom i rett før jul, ledet av Martin Skanke, som for øvrig nestleder i Kommunalbankens styre. Det skjer mer internasjonalt. EU kom med sin Sustainable Finance-rapport også i fjor. Og vi venter at det etter hvert blir omgjort til lovgivning her hjemme, som de gjør med disse tingene. Her hjemme så har også Finans Norge laget sitt eget veikart. Og selv så jobber vi aktivt med vår egen miljøsynliggjøring gjennom en miljøeffektrapportering. Disse 22 milliardene som vi har lånt ut, de rapporterer vi nå på hva slags utslippsreduksjoner, energibesparelser, som disse bidrar til, nettopp for å synliggjøre noe av det som vi har på vår portefølje for våre investorer. Men ikke nok med det. Dette med klimarisiko har vi nå også prøver å sette i et system, og vi har laget dette heftet, klimarisiko, hva kan du gjøre i din kommune? Dette er bare en forsmak på hva vi ønsker å rulle ut, og dette er bare en sånn dømme eller template av en nettside som vi jobber med. Vi har inngått også et samarbeide med Cicero for nettopp å lage et rammeverk for kommunene og for enkeltkommuner for å diskutere og vurdere hvordan man eksponert for klimarisiko i sin kommune. Og dette her skal fungere sånn at man da bare kan gå inn, søke opp sin kommune og få opp en rekke data som vil være relevante for nettopp de diskusjonene. Og dette her har jo da, da tilgang til offentlig tilgjengelig data, men det vil også da være utarbeidet egne rammeverk med utgangspunkt i det som Cicero da vil legge fram, og dette her kommer om et par måneders tid. Og grunnen til at dette her er viktig er jo at mange av de kommunale investeringene har et svært langsiktig perspektiv. I 2050 så skal vi ha 80-90% lavere klimagassutslipp enn det vi har i dag. Da tror vi at de investeringene som må foretas i dag, eller som skal leve langt inn i lavutslippssamfunnet, må ta dette innover seg. De kostnadene forbundet med utslipp, kanskje hele skatteomleggingen og forventningene fra innbyggerne, vil trolig endre seg mye i årene som kommer. Det er jo også sånn at dette her er et bilde fra en amerikansk by som heter Detroit. Og det er et veldig sånn skremselsbilde på mange måter. Vi tror jo ikke at norske samfunn vil se sånn ut fordi at man ikke klarer å omstille seg. Men kommunen er jo også ikke bare utsatt for det som vi alle sammen er ganske kjent med. De fysiske riskene, altså flom og ras og overvann og alt dette her. De er også utsatt for potensielt såkalte stranded assets. Men det er også en overgangsrisiko i at lokalsamfunn og arbeidsplasser forsvinner, og lokalsamfunn påvirkes. I Detroit så bodde det på det meste 1,9 millioner innbyggere. I 2015 så var tallet nede i 680 000, og to år tidligere så slo Detroit seg konkurs. Dette bildet her er fra et bibliotek på en offentlig skole, så hele byen ble forlatt. Og man kan jo altså trekke noen, i hvert fall,
paralleller. Hvis man tenker på lokalsamfunn som har en veldig ensidig næringsstruktur og eksponert for næringer som vi ikke ser vil være en del av lavutslippssamfunnet fremover. Så dette var litt sånn skremsel, men det jo selvfølgelig mye oppside i den i det vi skal planlegge for i fremtiden, for de som griper de mulighetene. Nå skal jeg ikke gå inn på å diskutere vindmøller, men det vi ser det at de kommunene som tidlig ute og omstiller seg, det jo klart at de også bedre posisjonert til å tiltrekke seg ung, attraktiv arbeidsplass, og bli opplevet som mye mer fremtidsrettede enn potensielt andre. Vi ser at det skjer mye innenfor grønn næringsutvikling i kommunene. Verftene på Sunnmøre jo blitt verdensledende på elektriske ferger. Verdens høyeste trehus bygges nå i Moelv. Det verdensledende offshore teknologi, også langs norske kysten, med vindmøller til havs, og så videre, og så videre. Det krever enorme infrastrukturinvesteringer, som kan være vanskelig, selvfølgelig, for et kommunestyre å prioritere. Men man må ha et lengre perspektiv på de investeringene som skal foretas, fordi at dette med et våtere, vildere klima, det at det vil koste mer å være klimaeksponert, det vi ganske sikre på. Og nettopp dette her med et rammeverk for vurdering av klimarisiko, gjør det mulig eller gjør det enklere for en kommune og beslutningstagerne i en kommune til å rett og slett sette en prislapp på fremtiden. Så det var innledningen min, og da gir jeg ordet til deg, Anne. Ja, takk for det. Du kan bare stå i et litt sekund, for du har jo vært i kommunalbanken i noen år, og dette på en måte, denne interessen for å sjekke om investeringene bærekraftige nok, den har økt ganske mye de siste par årene, bare hadde den ikke det? Jo, definitivt. Og igjen så kommunalbanken, en ting jo hva som skjer her hjemme, men det skjer jo veldig mye ute, og det jo det vi eksponert for og i dialog med når vi reiser rundt i verden og presenterer oss for disse store investormiljøene. Og hva spør de om? Nei, de spør jo nettopp om hva det vi gjør for det som heter sustainability. Dette at de opptatt av hvor pengene går, og særlig hva som skjer innenfor klimaområdet, det ganske tydelig, og det sterkt voksende. Og det ser vi jo både på disse grønne obligasjonene som vi legger ut, Kommunalbanken jo en av de største utstederne av dette, i hvert fall i Norge, at det sterk interesse, vi kan utstede så mange grønne obligasjoner vi bare vil. Ja, så det skjer veldig mye. Ja, der skjer det mye positivt, så tusen takk skal du ha. En applaus til Kristine. Og så det jo alltid veldig moro å stå her oppe og se, fordi at hadde jeg stått her for 3 år siden om dette temaet, kommunal klimarisiko, eller den lokale klimarisikoen, så ville det vært en tredjedel, eller kanskje en fjerdedel i denne salen. Så det at man klarer å få så mange til å bruke morgentimene på dette temaet, det gjør i hvert fall meg veldig glad. Og en annen ting som også gjør meg veldig glad, dette heftet som jeg har gitt ut i dag sammen med Kommunalbanken, og det at man kan samarbeide med noen om å få ting til, det også en god ting når det gjelder klima. Så deres vil ha med dere dette hjem. Det gir en kort innføring i lokal klimarisiko. Dere kan få det etterpå. Og vil også takke de som har vært referansegruppe for denne lille blekka, som Kjetil Lund, som snart blir direktør i NVE. Så det da Odd Inge Uleberg, som jobber i Vennesla kommune, og som har vært mangeårig journalist i Fevennen. Og den siste, det Mia Ebeltoft, som jobber i Finans Norge. Så alle de har vært igjennom heftet og kikket og sett passer dette til kommunene. Og det gjør det, så ta det med dere etterpå eller bestill. Så det jo sånn at mange av oss som jobber med klima blir jo veldig frustrert av og til, fordi at man vet at man har et superviktig tema. Så det ikke så mange som hører på bestandig, og det i hvert fall ikke så, det blir ikke alltid lagt vekt på politisk. Og da det alltid så veldig moro
når noen gjør et veldig grundig, omfattende, langsiktig, skikkelig arbeid for å få frem fakta, og når det engasjerer. Og det har dere I NRK klart, som jeg har nemlig invitert Mats Nyborg Støstad I dag. Og du en av to journalister som har jobbet med denne reportasjeserien «Jakten på klimaendringene». Den skal du vise nå, rett og slett hvilke klimaendringer, hva klimaendringene og hva den globale oppvarmingen allerede har ført til fra nord til sør. Vær så god. Takk. Ja, jeg tenkte jeg skulle starte med å fortelle en liten historie om en tur I en myr. Dette her var I august 2018, og vi var I Ferdesmyra, naturreservat utenfor Kirkenes I Finnmark. Og for første gang på 5 år så skulle biolog Annika Hofgaard ut I det som heter Palsmyra. Det var et lite stykke å gå, og underveis så fortalte hun oss sånn begeistret om hva dette var for det vi skulle se nå, den Palsmyra. Og det da rett og slett myrer, dette bildet hun har tatt selv, rett og slett myrer som fulle av sånne store, frosne hauger. Og det som holder disse knausene eller haugene oppe, det er is inni dem. Noen av dem 10 ganger 10 meter brede og 5 meter høye, fortalte hun. Og noe av det som så fint med sånne palsmyrer, ifølge Annika, det at de så gode økosystemer for insekter, vadefugler og ikke minst multebærplukkere. Men Annika Hofgaard var litt bekymret den dagen der på vei ut I myra. Hun hadde ikke vært der siden 2013, og var veldig spent på hvordan klima hadde påvirket myra siden hun var der sist. For når det blir varmere og våtere I Finnmark, så tiner isen inni disse palsene. Så Annika ledte oss da gjennom lyngen og opp over knauser og ja, ned I gjørmepytter opp igjen. Til slutt så kom vi da fram til et område som de siste 100 årene har vært dekket I sånne hauger eller palser. Og der så det sånn ut. Og det første Annika sa det var, de borte. Så på bare noen få år så hadde landskapet der blitt ganske flatt, egentlig. Så hun kastet ut målebåndene sine og satte ned målepinnene, men man trengte ikke noen målebånd for å se at dette her det ikke en haug. Så disse her lysegrønne områdene, det der det har stått sånne palser før, sa hun til oss da. Så dette et bilde av en pals som hun tok 5 år før, og den samme palsen, den så sånn ut da vi var på besøk. Så den var blitt egentlig redusert til en vannpytt. Og det altså sånn som kan frigjøre både CO2 og metangass I atmosfæren når disse brytes ned. Som forsker så det jo ikke Annikas rolle å drive og gå rundt og være emosjonell rundt sine egne forskningsobjekter. Det var hun helt tydelig på, altså. Men noen av Norges palser har trolig stått i noen tusen år, og nå omtrent alle sammen I nedbrytning, fortalte hun oss. Og da måtte hun innrømme at det var ganske spesielt å se hvordan naturen I nord forandrer seg, og ikke minst hvor raskt det går. Jeg skal spole litt tilbake. Dette her da dette prosjektet det begynte som et eksperiment. Fotograf Patrik da Silva Sæther I NRK og jeg, vi hadde lyst til å se om vi kunne greie å få til å engasjere folk helt på ordentlig med en sak om klimaendringer I Norge. Og grunnen til at jeg kaller det et eksperiment at vi I mediene ofte sliter med å engasjere folk med denne type stoff. Uansett hvor hett tema dette virker som når det blir debattert I offentligheten, så det en slags akseptert sannhet blant journalistkollegene mine at sånne saker som det her, de blir ikke lest. At folk ikke klikker på klimastoff, det har jeg fått høre mange ganger I løpet av arbeidet med saken her. Men vi tenkte at det må da gå an å lage engasjerende journalistikk om et såpass viktig tema. Vi måtte bare fortelle på mer bevisste måter. Så vår hovedteori var at vi kunne ikke snakke så mye om fremtiden, vi måtte snakke om ting som skjer her og nå. Så vi bestemte oss for å kun dokumentere og omtale ting som allerede skjer. Og vi skulle ikke vise eksempler fra det fjerne utland, vi skulle vise ting som skjedde I Norge og helst I alle deler av landet. Og ikke minst så måtte det være konkret, man måtte kunne se disse endringene vi skulle skildre. Så da begynte vi rett og slett å henge opp gule lapper på veggen I redaksjonen, som ble full ganske fort. Vi begynte å lese utallige forskningsrapporter og ringe, jeg har telt omtrent 100 forskere og eksperter, og hatt mye dialog med mange av dem også.
For det vi tenkte at hvis vi skulle bryte gjennom lydmuren, den digitale lydmuren, og sette dagsorden med den saken her, så kunne den ikke være sånn middels omfattende. Det måtte være sånn, det måtte være skikkelig stort. Og alle disse forskerne vi snakket med hjalp oss, og vanlige folk, hjalp oss å finne så mange eksempler at jeg kan ikke vise dere alt her I dag, men jeg tenkte jeg skulle vise dere noen av de bildene vi har tatt det siste året. Som da skal illustrere et klima som forandrer seg. Vi kan starte med noe sånn stort og symbolsk, nemlig isbreer. Det sikkert mange av dere som har stått på isbreer. Jeg hadde ikke stått på isbreer før. Men det noe eget med å stå på. Noe med lysene og vinklene og fargene og sånne ting, og ikke minst bare hvor stor en isbreer. Men så det først når vi begynte å snakke med folk der, at vi begynte å på en måte innse hvor store forandringer som hadde skjedd, og kjenne det på kroppen. Dette Steinar Bruheim I brevførerlaget her på Nygaardsbreen. Og for å forklare oss hva som hadde skjedd her de siste 10 årene, så peker han liksom først hit, og så peker han dit, og så peker han lenger, og så lenger og lenger ned. Og så når han peker nesten helt I bunnen, der hvor sjøen møter steinen Svaberg her nede, og der sier han det var der lå breen før, sånn som han kan huske det. Så før kunne man da ta båt til brekanten her, men den Nygaardsbreen har altså smeltet 1 kilometer bakover siden 60-tallet. Nå det sånn at Norges breer har gått fram og tilbake før, det vet de fleste I salen sikkert, men at den økte smeltingen som skjer nå, den skjer I hvert fall I stor grad på grunn av menneskeskapt klimaendring, mener forskerne vi har snakket med. Og det blir slående hvis du har vært her I mange tiår. Bare noen timers kjøring mot nordøst, opp på det som heter Juvfonden I Oppland, så møtte vi Dag Inge Bakke, som desperat drev å la presenning over denne isfonden for å prøve å redde den fra smelting. Isen som smelter fram I kanten her nemlig flere tusen år gammel, og snart den borte. Og her, som dette rett I skyggen av Galdhøpiggen, så smelter det nå fram så mange arkeologiske gjenstander fra isen at arkeologene ikke rekker å samle sammen alle. Og når vi først inne på snø og is, så må vi nevne det at skisesongen I Oslomarka har blitt nesten 40 dager kortere noen steder. Som skielsker Gabrielle Juhl sa til oss, hun sa, før var det alltid snø på bursdagen min I mars, nå det stadig sjeldnere. Og forandringen I snødekket, det påvirker selvfølgelig ikke bare mennesker, det påvirker også dyr, alt fra lemmen til reinsdyr. Flere reineier har slitt I stadig større grad med at det legger seg is som et panser over maten deres om vinteren. Og da må reineiere, som Nils Arvid Guttorm her, må fôre dyra sine hver eneste dag midt på Finnmarksvidda. Og noen år må også slakte utsyltet dyr, som han mener på grunn av denne isingen som legger seg over snøen, eller over maten til dyrene. Nils Arvid fortalte oss også noe som jeg synes var ganske slående. Han sa, faren min leste alltid værtegnene. Han kunne se om høsten hvordan vinteren ville bli. Men de siste årene han levde var han en bekymret mann. Tegnene stemte ikke lenger. Smelting, det jo lett å se. Det lett å sammenligne, før og nå. Men mange andre forandringer I landet vårt sniker seg litt mer innpå oss. Sånn som at det allerede I dag blitt 18% mer regn I forhold til den normalen som satt for 115 år siden på et meteorologisk institutt. Man merker kanskje ikke så mye alt dette regnet man bor I byen, selv om det ganske irriterende når de verste, sånn heftigste regnskurene har blitt nesten dobbelt så kraftige. Men de som merker det, som vi har møtt, som merker det ordentlig på kroppen, jo folk som jobber med jorda, for eksempel. Dette Arne Manger, som vi møtte på Radøy I Nord-Hordaland. Han en sånn som sjekker yr og storm og alt 2 ganger om dagen, og minst det, og styrer liksom sin hverdag etter nedbøret. Og dette var det sånn jorda han så ut da vi besøkte han. Og her det rett og slett ikke mulig å kjøre ut på tunge traktorer uten å ødelegge jorda. Så, og Arne han kjenner rett og slett ikke igjen været fra sin barndom, og det gir jo statistikken han rett I at det blitt mer regn I hans område. Og så han bestemte seg rett og slett I fjor for å flytte. Han orket ikke lenger å bo på klissvåte Vestlandet, og I stedet nå så bor han på Lesja, et av Norges tørreste steder. Der møtte han selvfølgelig tørken. Men det klart, altså, det at vi
Og så det selvfølgelig et stort område til hvor vi merker nedbør, og det jo selvfølgelig flom I Norge. Sånn her så det ut utenfor vinduet til 21 år gamle Pia Forberg I Skjåk I fjor høst. Og da det begynte å piple opp vann gjennom gulvplankene inne I leiligheten hennes, da måtte hun evakuere. Så det så ut sånn da hun kom tilbake dagen etter. Og det så sjelden et godt tegn når det renner flomvann ut av oppvassmaskinen. Så I Skjåk så fikk vi jo se da et helt lokalsamfunn lammet eller overveldet av vann. Det påvirket de fleste der. Og nå det jo selvfølgelig ikke sånn at man kan si at akkurat den flommen I Skjåk skyldes klimaendringer. Men det vi kan si at slike episoder allerede blitt vanligere. Og det jo slående å se hvordan det... Ja, flom, det sterke krefter I sving, altså. Det siste året har vi sett masse forskjellige som kan, på en eller annen måte kan knyttes til klimaendringer, eller kan handle om klimaendringer. Skogbrandene som herjet på Østlandet I fjor, I forbindelse med hetebølge, tørke og rekordvarme. Eller som kubonde Linda, som trolig må legge ned drifta sin nå, fordi tørken I sommer ble for krevende for at hun skulle få til drifta videre. Og så det viktig da å nevne at sånn statistisk sett så har det ikke blitt så mye mer tørke I Norge. Det blitt noe mer tørke på Østlandet. Men ifølge forskerne jeg har snakket med, så kan man forvente mer fremover. Så Linda, hun måtte sende flere titals kuer til slakt I fjor, og kommer nok antageligvis til å legge ned drifta si nå i løpet av året. Vi møtte ekteparet Betten, som har fått krypende lauvmakk rundt hytta si. Og lauvmakk jo da ja, små kryp som spiser bladene sånn at trærne dør. Og det ikke nytt med slike lauvmakkangrep, men ifølge forskerne vi har snakket med, så angrepene blitt verre. Vi møtte fiskeren Frank, som plutselig finner skrei helt på toppen av Norgeskartet, ikke bare I Lofoten, hvor han fant det før. Vi møtte kråkebolleforsker Hartvig Kristi, som jubler over at tareskogen tilbake, langs store deler av norske kysten, på grunn av varmere hav. Vi møtte fruktbonde Ivar Petter Grøtte, som var så fornøyd over at han kunne plante nye sorter, nå som det hadde blitt varmere, så han kunne til og med plante aprikostrær. Han jublet helt til flommen kom og tok halvparten av aprikostrærne hans. Han ler litt av det selv, også, så det greit. Og vi møtte vanningeniørene som legger merke til at vannet blir brunere. Og før har jo dette skjedd mest på grunn av nedgang I sur nedbør, mens nå det I stadig større grad klimaendringer som fører til denne mekanismen. Vi møtte Caroline som har alvorlig pollenallergi, og må leve med at hennes fristed, nemlig vinteren, blir kortere og kortere. Pollensesongen starter tidligere for henne. Og så det ikke sånn at, altså, vi kan ikke si at alle disse forandringene som disse menneskene opplever kun skyldes klimaendringer. Verden et sammensatt sted. De aller fleste tingene har flere årsaker. Det som vi har satt som premiss at for at vi skal omtale et av eksemplene her, så skal klimaendringen være en vesentlig del av grunnen til at det skjer. Det I hvert fall det vi har prøvd å gjøre da, sammen med forskerne som har hjulpet oss. Og til slutt var vi selvfølgelig på Svalbard, hvor folk fortalte om et samfunn I virkelig endring. Hvor grunnen husene står på ikke like stabil lenger, hvor fjellskred truer bebyggelsen plutselig på nye måter, hvor flere dyr og naturtyper sliter for ikke snakke om smeltingen av havisen. Etter et år på en sånn reise som det her, så satt vi igjen med mange inntrykk, men kanskje ett hovedinntrykk, og det var at vi var... Jeg vil si overrasket over hvor mye forskjellig som har begynt å skje I Norge, bare man ser litt nøye etter. Det jo på en måte en litt trist konklusjon. Samtidig så tenkte jeg ikke å avslutte dette liksom helt dystert. For hele den reisen her, den var jo ment som et slags eksperiment. Om vi kunne greie å engasjere med denne artiklen om denne typen endringer. Og før publisering så var vi hadde brukt mye tid og ressurser og krefter på det, og før publisering var vi mildt sagt ganske nervøse egentlig. For vi visste jo fortsatt ikke om det stemte at det var så vanskelig å engasjere med dette stoffet. Men vi hadde ikke trengt å være så nervøse. For det finnes helt åpenbart et engasjement der ute. Folk bryr seg om denne problematikken. Artiklene våre om jakten på klimaendringen lest... tilsammen over 1,2 millioner ganger. Selve hovedsaken en av de tre mest leste sakene I NRK.nos historie.
om et tema som man ikke trodde gikk an å engasjere med. Så, og jeg har aldri opplevd sånt engasjement heller, mer sånn subjektivt, med folk som maner til handling, eller diskuterer journalistikken fram og tilbake, eller skriver på Twitter at de har meldt seg inn I politiske partier, samme for meg hvilket, men at man, folk engasjerer seg. Så hvis politikere eller beslutningstagere etterlyser et engasjement rundt den tematikken her I befolkningen, så mener jeg at vi har sett det etter publiseringen av den saken her. Og jeg mener at det engasjementet finnes, vi må bare være litt lure I hvordan vi får det fram. Takk for meg. Da synes jeg vi sier tusen takk til NRK også, for det ikke alle redaksjoner I dag som pløyer ned, hva skal jeg si, årsverk I å gjøre noe så skikkelig. Så det jo bare, håper de drar lærdom av dette her, og simpelthen gjør tilsvarende om ikke så lenge. Ja. Det en fin måte å engasjere veldig, veldig mange på. Så tusen takk, men det noen som har spørsmål til NRK-journalistene her? Hvis ikke så, ja, der det et spørsmål. La det være et spørsmål mer enn en kommentar. Jeg biolog har gått gjennom disse eksemplene. Bare for å være litt djevelens advokat, så det mange av disse eksemplene som uhyre svake. Laumaken har alltid gjort stor skade I Nord-Norge, og den kom, og det kan du gå langt tilbake. Dette angrepet går om 3 år, og innemellom, helt tilbake til 1800-tallet, så har vi hatt skogen har dødd, og det har vi store nedtegnelser på. Dere bruker... Bare ta et, kom med et spørsmål, du. Nei, jeg har ikke noen spørsmål. Ah, nei, men da... Eksemplene ikke gode, fordi det handler om naturlig variasjon, det handler om vær. Så mesteparten av det handler ikke om klimaendringer, men det handler om observerte værendringer, og det handler om ting som skjer over tid, som helt vanlige. Et eksempel av, for å ta det, dere bruker noe som du ikke viser nå, men det det gamle sykehuset I Longyearbyen. Og dere bruker det som eksempel på at permafrosten forsvinner I Longyearbyen. Akkurat det bygget som dere viste der, alle hus på Svalbard, de må stå enten på påler, eller de må ha et kjøleanlegg under huset, og det står ikke på påler. Men du, har en kjempeidé. Jeg skal slutte nå. Flott. Poenget mitt at akkurat det bygget som dere bruker som eksempel, der kjøleanlegget under bygget har ikke stått på de siste 15 årene. Og det visste ikke de som kjøpte det for noen år den gangen. De var ikke klar over at et bygge Longyearbyen... Men du, nå, du må rett og slett bare ta en prat med Nyborg etterpå, for jeg helt sikker på at han har gjort sitt grundige journalistiske arbeid og sjekket både frem og tilbake før han publiserte det. Ja. Altså, det klart jeg går gjerne etterpå å diskutere enkelt ting. Hva skal jeg si? Dette den grundigste saken jeg har researchet noen gang, og det ingen av disse påstandene mine påstander. Dette jo ting som blitt foreslått fra forskningsmiljøene, og som jeg har faktasjekket med andre forskere så godt jeg har fått til. Og etterpå så har jo saken blitt lest gjennom av både hvert enkel lille bit, og hele saken I sin helhet har blitt lest gjennom av en rekke klimaforskere. Men vi kan gjerne også senere diskutere hvert enkel lille valg vi har tatt, for det ingen som ufeilbarlig. Men det som bra med dette, det jo ytringsfrihet I Norge, og folk kan spørre og si hva de vil, så det fint at de tingene kommer frem når folk kritiske, for da tror jeg at dere gjør en bedre jobb egentlig. Nå tror jeg dere har gjort en veldig, veldig god jobb I denne saken med research, fordi dere har lagt ned så mye tid, men vi jo kjempeheldige, for vi har jo Hyggen her I dag, og han kan også veldig mye om dette her, så han kan kanskje si noe, ikke nødvendigvis om den kommentaren som kom fra salen, men du kan fortelle litt mer om hva man har I vente. Skal prøve hvert fall, så får vi se hva jeg får til. Men nå skal vi prøve å få til. Nå skal vi først gi han en applaus til. Ja. Takk skal du ha. Så det Hyggen. Du rett og slett ansatt ved Meteorologisk institutt. Jeg leder en avdeling med klimatjenester der, så vi prøver å få den informasjonen vi har tilgjengelig for folk flest, og ikke minst kommuner som skal gjøre en svært viktig jobb I årene som kommer med å tilpasse de kommunene våre og sørge for at vi har et robust samfunn å bo I. Ja, og det tenker jeg veldig viktig, for I år det kommunevalg. Veldig mange mennesker skal velges inn I kommunestyrene, og noen av de kommunestyrene større enn før, for de slår seg jo sammen. Ja. Men la oss si at ca. 10 000 da skal sitte I kommunestyret og I verv. Mm-hmm.
de må jo kunne mer om dette nå enn for 4-8 år siden. Ja, og jeg ser jo det som jeg veldig glad for, det at jeg ser kommunene og virkelig begynner å ta tak I de utfordringene som her. Jeg merker nok en del av de endringene rett på kroppen, men jeg begynner også å se at, skjønne at her ting vi kan ikke fortsette som før. Vi må bygge oss, vi må ta dette innover oss, vi må tenke gjennom det, planlegge for både utslippskutt og klimatilpassing I den prosessen som skal gå I årene som kommer. Mm. Og det synes jeg utrolig spennende, så håper jeg at dette blir et tema I valgkampen. Ja, hvordan får man til det? Ja, det vet jeg ikke. Jeg hadde vært et enkelt svar, så hadde sikkert mange gjort det, det hadde vært vanskelig igjen. Så jeg håper at dette det med, altså for dette handler jo om å sikre husene våre, så vi hadde bildet her av vaskemaskiner med flomvannet som strømmer ut, så det jo et marerittscenarie. Mm. Og det det handler om, det handler om å unngå den type marerittscenarie for folk flest. Det handler om at folk flest skal kunne leve, ha det bra, stabilt og ha det fint fremover. Og det der vi prøver å gå inn og hjelpe det litt I hvert fall. Ja, og det det også Kommunalbanken og Klimastiftelsen prøver å hjelpe til med ved å lage dette heftet som nå blir en slags, hva skal jeg si, et introduksjonshefte for de som ikke har jobbet med dette før. Og det synes jeg det andre som utrolig gledelig her. Altså, jeg har jo hatt en del kontakt med Finans Norge og sånn opp igjen de siste årene. Og den oppvåkningen jeg ser I finanssektoren, som virkelig, og det, disse oppvåkningene går selvfølgelig ikke uavhengig av det. Altså, det utrolig gøy å se hvordan nå, som du sier, det med grønne sertifikater, grønne obligasjoner, alt sånt, virkelig begynner å ta en del av markedet. Det å tenke klimarisiko og investering blitt minst like viktig nå som I andre risikoer. Det utrolig spennende å følge med på. Så det en prosess jeg gjerne med på videre og samarbeide med folk om I årene som kommer. Ja, det. Men du jo høyt og lavt egentlig med dette temaet. jeg prøver å være der hvor det interesse for det jeg har å si. Ja, så da jeg ringte deg og spurte om du ville komme her I dag, da var du på en båt I Bangladesh. Ja, det var det. Så, men nå du her, så da sier jeg bare vi skal rett og slett høre fra deg hva må kommunene planlegge for de neste årene? Hva det man har I vente? Ja. Og da tenker jeg skal starte med en liten sånn en slide som ingen kommer til å skjønne noe mye av før jeg begynner å snakke om den. Det to sko. Bakgrunnen for de skoene her at ungene mine løper orientering. Og I sommer 2018 så skulle min datter på 16 år til Kristiansand og løpe hovedløp I orientering. Hvis du ser de gule skoene der så det noen pigger under. For I oløp vi liker godt feste når vi I terrenget. Så da har vi pigger. Og så plutselig to uker før oløpet, så kommer det varsel. Piggforbud. Fare for gnister kan sette skogbrann. Altså, så tørt I Norge at pigger på sko skal sette skogbrann. Det skjer ikke. Nå det selvfølgelig vær den ene enkelthendelsen her, og vi kan sammenligne tilbake I tid. Men samtidig, hvis vi begynner å ta dette inn, så måtte jeg selvfølgelig kjøpe de andre skoene, det jeg glemte å si da, som var piggfri. Men vi kan se at det I litt større sammenheng. Det ble nevnt nettopp at vi har observert endringer I løpet av århundre. Her har vi da en graf som vi på Meteorinstitutt utarbeider. Ja, hver måned legger vi til litt mer informasjon her. Du starter tilbake, og normalen, nulllinje her, det 1961 til 1990. Så det liksom normalen vår, som definert av Verdens meteorologiorganisasjon. Så om noen få år nå, så kommer vi med en ny normal. Da kommer alt til å se litt annerledes ut, men det egentlig bare en streken som rykkes litt oppover. Men det vi ser at temperaturen I Norge har steget med en sånn grad halvannen I løpet av det siste århundret. Og det liksom klarsignalet. Samtidig så har vi satt nummer her på de fem varmeste og de fem kaldeste årene. Og da har jeg lyst til å starte med kulle. Sikkert en del som husker 2010. Herre tid her I 2010 så ville jeg hatt dobbelt boblejakke og komme inn hit og sagt «Åh, så godt å komme inn». Da var det kaldt. Da knaket det når de gikk ute, og det var skikkelig. Og jeg fikk intervjuer etterpå. Skjer dette ofte? Nei, dette skjer ikke igjen. Så kommer november, og så skjer det samme igjen. 2010 var et ekstremt kaldt år. Ingen tvil. Det ligger her. Det ikke nummerert engang. Så selv om vi ser på disse ekstreme kalde årene, så blir ikke det like kaldt som for eksempel 1915, som var et enda kaldere år. Og så ser jeg også på grafen her at det enorme variasjoner fra år til år. Altså det ene året kan være kaldt, året etter kan være varmt. Der ligger været. Men samtidig så det den krypende endringen på denne gode graden. Og vi ser jo da at 2014, 2015 og de siste årene har vært blant det varmeste. Og 2018 den treffer faktisk sånn akkurat på den der endringen vi ser. Så 2018 I seg selv
Det er ikke et eksepsjonelt år. Så om 10 år når jeg ser tilbake, så er jeg 2018. Ja, nei, det var ganske vanlig. 2018 var alt annet enn vanlig. Du hadde en kald vinter og en ekstremt varm sommer. Du hadde en sommer som spratt opp med en ny rekord, med skal jeg si, 1,5 grad til 2 grader over tidligere rekord. Det er så store endringer at det var en som jeg hørte holdt til foredrag om her, han sa at det var sånn at Ben Johnson kom og tok 100 meter rekorden med 2 tideler. Fra 9,70 et eller annet til 9,50 et eller annet. Det er liksom det vi kan sammenligne med her. Og det er en god sammenligning. Jeg synes at noen sier at klima er dopa. Ja, i den settingen her. Det er ting som gjør med det. Nedbør. Det var jo da, som jeg sa, knusktørt på Sørlandet i august. Vi hadde hatt enormt tørke. Det var jo knapt nok nedbør fra mai til ut i slutten av juli. Så kom august, og vi dro til Sørlandet og gledet oss til Sørlandet i steiksol og vakkert. Vi hadde en dag ute på Bragdø utenfor Kristiansand, hvor det bøtteregnet hele dagen. Og ikke minst så begynte det etter hvert å regne i Bergen. Og den høsten setter faktisk nedbørrekord i Bergen, og derfor har vi ikke strømkrise nå. Så det har vært et år med enorme svingninger. Men det ser nesten ut som jeg har glemt å plotte inn 2018 på grafen her. Fordi hvis vi tar Norge som helhet over hele året, så kommer den inn på 99,9% av normalen. Nærmere normalen går det kan komme. Så det synes ikke når vi tar dette. Men når jeg har tatt ut sesonger, så har det syntes stort. Globalt så har vi denne endringen her. Og dette er jo de grafene som journalisten nettopp ikke ville vise, som jeg hele tiden kommer trekkende med. Og det er kjempebra at vi kan fortelle historien fra hver vår vinkel, fordi forskjellige fora trenger forskjellige historier. Men det vi kan se her, det er den globale temperaturen fra rundt 1890 og fremover til i dag. Og så skjer det et eller annet når du kommer rundt på 70-80-tallet. Jeg er født i 1971, og jeg sier at min normale verden er en verden som er i rask endring temperaturmessig. Hvis vi tar fra førindustriell tid og fram til nå, så har temperaturen steget med omtrent 1 grad globalt. Og hvis vi bare setter litt større historisk perspektiv, istid, det er ca. 5 grader kaldere enn i dag. Så vi har steget med ca. en femdels istid allerede. Det er det vi har steget med. Så dette er i klimasammenheng, altså for oss hverdag en grads variasjon, det er jo ingenting. I klimasammenheng så er 1 grad ekstremt. Og i de internasjonale klimaforhandlingene så snakkes det om 1,5 til 2 grader. Ja, hvis vi holder oss i 2 graderen, som er litt her, så har vi brukt opp halvparten allerede. Neste halvparten skal vi bruke på stoppendringen. For det kan vi se litt her. Dette er fra FNs klimapanel. Og her har vi da definert framtida, fordi framtida vår, vi setter opp store klimamodeller, og så begynner å regne på framtida. Men for å kunne regne på dette og kunne sammenligne, så har vi blitt enige om noen ulike framtider vi skal regne på. For øyeblikket er det 4, i neste rapport så blir det 6 ulike framtider, det varierer litt. Her har du da fra den røde som er øverst, som heter RCP85, vi liker vanskelige forkortelser. Men tenk på det som bare business as usual. Dette er hvis vi ikke går inn med store endringer i det globale systemet på energi. For det handler om energi i bunn og grunn. Store endringer på energi. Og så har du da andre, den blå kurva, RCP26. Når jeg blir 100 år, så skal jeg feire, da skal jeg feire nulldagen. Den dagen vi har null netto utslipp i verden. Skal vi klare 2-gradersmålet, så skal vi ha null netto utslipp i 2071. Da får vi bare sette oss ned og begynne å jobbe. Skal vi gå for Parisavtalen, som sier 1,5, ja, da holder det at det blir 80 år for å feire nulldagen. 2050 skal være null. Det er den store utfordringen vi har på utslippssiden. Samtidig som disse utslippene må begrenses hvis vi skal følge en av de lavere banene her, så må vi også begynne å tilpasse oss etter hver i endring. Men før vi ser på det, kan vi se kort på klimaendring. Altså, det betyr noe. RCP26, 2 grader, litt sånn lysoransje her. 85, da er det jo vi i nord som merker dette mest. Jo lenger nord i Norge, jo mer merker vi dette. Og du kommer både opp i 8 og 9 grader lokalt. Dette er globalt. Men det er utfordringen vi skal snakke om i dag, og egentlig hva kommunen skal gjøre.
Och det är otroligt lite kommunen kan göra på en global basis när det gäller klimatanpassning. Kommunen tränger information lokalt. Och där är mycket av forskningen till Meteorologinstitutet i samarbete med andra forskningsinstitutioner i Norge. Vi går på vad kan vi göra för att ta detta stora, vanskliga globala signalet, bryta det ner till information som kommuner kan ta vidare i sina planverk. Och då har vi två metoder som jag brukar igen en fina förkortelser här. Vi har den raske som går liksom från den färgrika kloden och rätt ner som står ESD och det står för statistisk. Då tar vi rätt och slett bara statistik. Vi tar detta globala vädret ger disse lokala effekterna. Så kan alltid kritisera metoden och den ska må raffineras gång på gång och jobbas med. Men det är liksom vi klarar att finna en del mönster vi kan ta tag i där. Detta ger oss en form för resultat, ger ofta statistiska resultat, ger några andra variationer. Och så är en del andra situationer där du har bruk för mycket mer detaljerad information. Inte så viktigt att du har hela statistiska bredden representerat, men mycket mer detaljerad lokal information. Då tar vi rätt och slett och tar värvarsningsmodellen vår och så gör vi lite ändring på den. Säger att det globala bilden runt, det hämtar vi från klimatmodellen. Men väret över Norge, det regner vi ut i modellen vår. Och så varslar vi väret minut för minut in i framtiden. Detta tar runt 6 månader för 100 år med tungregning, så det tar lite tid. Tillsammans och så blir inte detta gott nog heller. För denna kommer det på 12 kilometer. Och de som har varit på Västlandet, vi såg några flotta bilder från Västlandet nettopp. Och vet att 12 kilometer där, då har det passerat ett par fjäll och fjorder i mellantiden. Så att vi måste gå in och då gör vi ett samarbete med NVE. Och lagt en statistisk modell hvor vi rätt och slett får lagt till topografien och får löst upp disse signalerna ner på 1 kilometer. Och så kommer den det är det inne i sina hydrologiska modeller eller vi kan gå samma biologer och köra in i biologiska modeller och börja få kört ut mycket mer detaljerade bilder, men detta blir bara någon små snapshots av möjliga framtider. Så vi måste sammanhålla av olika statistiska för att se detta är möjlig framtid vi har att stå inför. Och så kommer vi och prövar att raffinera detta ner till för exempel sådana grafer som det här som nettopp blev vist som ting vi inte kan engagera med. Och det är helt enig med, detta vill inte engagera bredda publiken med. Men för oss som jobbar lite med det så säger detta massa. Det säger att vi har haft en stigning på, ska vi säga, runt en grad, det snackade jag nettopp med. Och så har vi en framtid på upp i en 5 graders uppvärmning, hvis vi ändrar upp med RCP 8.5. Med ett usikkerhetsrum runt. Och detta utsiktsrummet må inte föra till handlingslammelse, utan vi bara ta med som information när vi tar risikovärderingarna våra. Hvis vi däremot tar ett mer moderat scenario, RCP 4.5, som är lite sån mitt på trä, så ändrar vi upp på runt en 2,5-3 grader i Norge. Och detta ger stora utslag när vi går på effekter där ute. Hvordan vil snø, breer, biologi reagere på dette, så blir utslaget ganske stort. Kommer den videre nå? Der, ja. På nedbør, jeg glemte å si det i sted, men vi har hatt, som ble nevnt her, allerede 18% økning i nedbør i løpet av det århundre som har gått. Og hvis vi ender opp på det øvre scenariet, så vil det for Norge som helhet ende opp på rundt 18% økning i nedbør. Tilfeldig er det nok det samme. Hvis vi blir på det mer moderate scenariet, så er det rundt 4-5% økning. Og så er det det med sesong og områder av Norge blir jo ikke likt her. Det er en tendens til at de områdene som allerede er våte får mest økning. Men sånn som vi på Østlandet, risikoen for tørke som ble nevnt her, er nok sterkt til stede i fremtiden, hvis jeg ser lokalt her på Østlandet. Kanskje 2018 vil nok stå frem som et ekstrem år, men det trenger ikke være så ekstrem for 2018 for å skape store problemer for samfunnet. Og så NVE gjør beregninger. Her ser vi nå bare frem til midten av århundre, hvor vi har da to ulike scenarier. Antall dager med snø på bakken. Hvis du ender opp på det midtre scenariet, så vil jeg sånn, kutte en måned eller så, stort sett i Norge, drøy måned eller opp på to. Hvis du ender opp på det øvre scenariet, så blir det rast et par måneder, stort sett over hele. Og når vi vet at nå ligger vi på rundt 100 dager med skiføre, for eksempel i Nordmarka, så vil et par måneder kutt
føre til at i hvert fall nedre delene av Nordmarka ikke vil ha stabilt skiføre hvert år. Og det jo ting som folk vil merke på kroppen. Altså skiføre kanskje ikke nasjonalt kritisk, men for folkesjela vår så slår det hardt. Så det da en litt sånn interessant tid. Jeg får et spørsmål, hvorfor det ikke større utslag på Vestlandet? Og der det jo ikke snø allerede, så vi kan ikke fjerne noe som ikke der. Men dette gir et endret flommønster. Vi har i Norge, så det, det har vært tradisjonelt vært de store vårflommene, som har vært flommen vi må ta hensyn til. Det de grønne prikkene her, der blir det mindre. Det de store. Og så har du da alle de blå prikkene, som disse regndrevne flommene. Odda for et par år siden, det var regndrevet flom. Frida som tok nede Eiker, det var en regndrevet flom. Det disse små og mellomstore vassdragene som virkelig kommer og kan skape problemer. Og de kan komme brått, og forhåpentligvis klarer vi å varsle dem, men uansett så kan det være veldig brått i forhold til å ta vare på ting. Og så det en overskrift som hentet fra Teknisk Ukeblad. Flom koster nesten ingenting sammenlignet med dette. Selv i ekstremåret 1995, hvor det hadde Vestlofsen som gikk ned over Østlandet, så var det her som kostet mye penger. Overvann, lokalt drevet regn. Som jeg pleier å si, en kraftig regnbyge i Norge koster en halv milliard. En halv milliard kan vi gjøre ganske mye forebygging for. Men så det da å treffe på riktige steder der og gjøre de lure valgene i den prosessen. Men overvann, det en av de tingene som vi virkelig jobber med. Og så sa jeg at vi fra Meteorologisk institutt, sammen med Bjerknessenteret og NVE, har laget nå Norsk Klimaservicesenter. Der vi prøver å få samlet den beste klimakunnskapen i Norge inn i rapporter, men en tjukk rapport på noen andre sider blir for tungt for type kommunal saksbehandler. Så vi har virkelig skrellet dette ned, så har vi laget en sak på 8 sider for hvert fylke, som vi kaller en klimaprofil. Da går vi gjennom de viktigste utfordringene for det fylket, og hvor du kan finne mer informasjon om dette, slik at en saksbehandler kan bla opp, raskt finne ut hva er det jeg virkelig må ta hensyn til. En kommunal saksbehandler på Østland trenger ikke å tenke på store steinsprang, men derimot en saksbehandler i Lyngen i Troms må tenke på stort sett alt som av utfordringer der ute. Og det står oppsummert i disse klimaprofilene, og gjort tilgjengelig. Og der har vi tatt hensyn til det øvre banen, RCP85, Business as usual, og det for at det står i klimatilpassingsmeldingen, at det den som skal legges til grunn. Da vil jeg si takk for meg, og så vil jeg minne at den beste klimatilpassingen utslippskutt. Takk. Da kan du bare stå litt grann her. Det der burde stå overalt i alle kommuner i hele Norge, men det skal vi komme tilbake til, for Tine Sundtoft skal nemlig snakke litt etterpå om hvordan man kan kutte utslipp lokalt. Men det er to ting. Det er dyrt og dramatisk, vil egentlig koke det ned til. Ja. Ja. Så dette dreier seg, dette blir en kjempekostnad egentlig, hvis man skal se på det bare som utgift. Det blir det, men det er da det gjelder nå å ta det inn. Altså, jeg synes København har gjort en kjempejobb her. De har laget en plan, overvannsplan for hele København by. Jeg tror det koster ca. 8 milliarder ut for alt. Og så sa kommunepolitikeren, ja, men da gjør vi det nå. Og så sier de, nei, ikke gjør det nå. Nå legger vi disse planene, så hver gang noen skal gjøre en endring i et område, hver gang noen skal bygge noe, hver gang noen skal ta tak i noe, så ligger dette som et krav. Da skal det bygges inn overvannsbed midt i gater, det skal gjøres de store grepene, slik at i løpet av en sånn 15-20-årsperiode så har de fått gjort alle disse grepene, uten at du stopper byen i 5 år. Nettopp. Så her gjelder det å tenke ut planen, og så er det utrolig mye, min erfaring har vært ute og fartet, utrolig mye som kan skje på planleggingssiden. God planlegging, det stikkordet til alle dere som jobber i kommunene som sitter i salen her. Ja. Rett og slett. Da kan jeg si tusen takk til deg. Ja. Så skal vi få opp Turid Grotmoll. Du her? Du har fått på deg mikrofon. Vi snakker om at dette var dyrt.
Og da må vi også snakke med de som sitter på pengene, delvis, og de som også skal være med og betale når det går galt. Og Turid Grotmol, du jo da rett og slett, du har flere hatter på deg i dag, du. Ja da. Ja, du for det første så du administrerende direktør i Fremtind Forsikring, men forklar hva det for noe, for det jo noe annet enn det var før. Ja, ja. Fremtind Forsikring, det faktisk et av Norges aller største forsikringsselskap, som dere sannsynligvis aldri har hørt om. Men det fordi vi fusjonerte forsikringsvirksomheten til Sparebank 1 med forsikringsvirksomheten til DNB 1. januar. Nettopp, og ja. Der ble du toppsjef. Jeg toppsjef der. Ja, og så du i tillegg da styreleder i Finans Norge, som organiserer rundt 240 bedrifter, hovedsakelig når det gjelder bank og forsikring, og også investorer og andre typer finansielle selskaper, med 240 med rundt 50 000 arbeidsplasser til sammen. Ja, det riktig. Så det jo ikke små penger du driver og rår med da? Nei da. Nei? Og da kan du egentlig bare gyve løs deg, for vi sier det sånn at kommunene i Norge er førstelinjeforsvar når verdiene våre skal sikres mot et villere klima. Ja. Og da må du si litt om samarbeidet mellom kommunene og forsikringsselskapene og så videre. Vær så god. Takk for det. Jeg har vært her under hele frokosten og fått med meg de innleggene som har vært, og dette her henger jo sammen. Men jeg har lyst til å si først da, på vegne av Finans Norge, at finansnæringen laget et veikart for grønn konkurransekraft, som da har en visjon om at finansnæringen i 2030 er lønnsom og bærekraftig. Vi investerer, forvalter og forsikrer med kunnskap om klima. Slik skaper vi verdier og bidrar til grønn konkurransekraft. Det ble laget vedtatt i fjor, av disse 240 virksomhetene, som da skal styre virksomheten sin den veien. Og dette veikartet, det baserer seg egentlig på tre sånne hovedpilarer. Det ene er åpenhet og tilgang til data og informasjon. Så er det beslutninger basert på kunnskap om klimarisiko og muligheter, økt innovasjonstakt og grønt næringsliv. Og det er når du kobler disse tingene sammen med de som da sitter på den viktigste tiltaksarenaen, det er da det virkelig blir spennende. Og Kristine og jeg, vi traff hverandre under Arendalsuken i fjor, og har hatt møte etterpå og funnet ut at vi har rett og slett nytte av kontakt med hverandre, fordi at det er Kommune-Norge som nå er den viktigste førstelinjen for forsikring, for å kunne komme videre i det arbeidet som dreier seg om å forebygge. Og alt dette skal jeg komme tilbake til. Men først så er det en ting som er litt viktig at dere vet. Du sier at det er mye penger. Det er altså så mye penger at norsk finansnæring forvalter en kapital som er litt større enn oljefondet. Og alle de pengene brukes i Norge. Det er norsk finansnæring som sikrer altså mer enn 80% av investeringene i norsk næringsliv, og som finansierer bolig og livene til nesten 100% av Norges befolkning. Derfor er det viktig for dere å forstå hvordan finansnæringen tenker rundt klimautviklingen. Det er ikke noe tvil om at været blir stadig mer ekstremt, og jeg har jo det privilegiet at jeg trenger ikke liksom å tenke på om dette er forskningsbasert, eller om det er observasjoner, eller hva det måtte være. Jeg kan sitte og telle, fordi at vi har mer enn 350 000 skadeoppgjør i året, så jeg får jo på en måte dette inn på pulten min. Det ene vi ser, det er at uvær får stadig oftere egen navn. Det er en sånn refleksjon som vi har, hvor vi tidligere liksom alle visste hvem Dagmar var, ikke sant? Det var den stormen som kom da og da. Nå er det Nina, Ole, Roar, ikke sant? Nå går det unna. Så det er rett og slett fordi det blir varmere, det blir villere og det blir våtere. Så er det sånn da, at tøffere vintre, det fører til at flere biler kolliderer, flere biler kjører av veien, og det høres jo ikke ut som en veldig stor sånn klimautfordring, men for vår risiko så har det faktisk en effekt. Næringsbygg, hus, hytter raser sammen, vannrør fryser, vannskader som følge av snøsmelting øker, og jeg ville tro at brøyteutgiften øker for kommunen nå, men det er liksom ikke helt min arena.
Varme og tørke fører til ekstrem skogbrandfare, som ble kommentert her I sted. Det fører til vannmangel og problemer for både privatpersoner og ikke minst da landbruket, som vi så nå ved siste korsvei. I vårt selskap så har vi spesielt brannene I Lærdal og Flatanger I 2014 I friskt minne. Det var rett og slett vår wake-up call. 24 av de 26 hjemmene som brant I Lærdal på grunn av ekstremt tørr vinter, en gnist og vind, de var forsikret hos oss. Mine medarbeidere dro på toget fra Sørlandet og opp til Lærdal med bæreposer med penger, fordi mobiltelefonene, bankkortene lå inne I disse husene som var brent. De ungene skulle på skolen, de trengte luer og klær, og så videre, og så videre. Det kontanter som gjelder, ikke sant? Det ingen andre betalingsmidler som gjelder, og så videre. Så dette har helt praktiske konsekvenser for oss og for våre kunder. Og I fjor, da det var så ekstremt tørt, så var vi jo veldig glad for at det ikke var bebygde områder som fikk disse store skogbrandene. At det var orienteringsløpere der ute, det skal jeg innrømme, det var vi ikke inne på tanken om en gang. Det innrømmer jeg glatt. 2017. Naturskader for 890 millioner kroner, og jeg tror at 2018 ender opp rundt 800 millioner kroner, eller bittelitt I underkant. Det rett og slett det vi kaller for ekte naturskader, og selv om det ble sagt her I sted at flom ikke det dyreste, men overflatevann, så det sånn at av naturskadene så det mer enn 50% av det som dekkes av forsikringsselskapene som kommer fra flom. Så som naturskade så det et veldig viktig element. I 2018 så var vi engstelige, det var store snemengder I fjellet, og vi lurte på om flommen kom til å komme. Og det var jo det var mye informasjon ute I markedet om hva folk kunne gjøre på forhånd. Det var heldigvis fint vær når snøen smeltet, men hadde det kommet regn, så hadde 2018 blitt et helt annet år enn det ble, også som følge av vinterflom. Der også har vi store flomhendelser friskt I minne. For oss så det kanskje Kvam I 2011 og 2013 som det aller viktigste, og jeg kommer litt tilbake til hvorfor. Men I Kvam så var det slik at flommen I 2011 hadde tatt med seg en del hus. Vi hadde akkurat rukket å bygge opp igjen de husene som vi hadde forsikret og hadde ansvar for, før det ble tatt av ny flom. Da møtte jeg og de tre andre største forsikringsselskapene opp hos myndighetene. Vi møtte fire ministre. Fire ministre måtte vi møte for å få en diskusjon om hvordan ansvarsforholdet mellom forsikring og det offentlige skulle være I forhold til den type skader. For eksempel Gjensidige nektet å bygge opp igjen et hus som allerede var tatt to ganger av flom på den samme grunnmuren. De bare sa at det kan vi ikke gjøre, sånn kan vi ikke ha det. I 2018 så inngikk da skadeselskapene gjennom Finans Norge et samarbeid med DSB, Direktoratet for samfunns- og sikkerhet og beredskap, heter det vel? Ja. Hvor vi da samler alle skadedataene som alle selskapene har, så gir vi det over til DSB, som da har bygget en kunnskapsbank, hvor de legger inn den offentlige informasjonen sammen med forsikringsselskapenes informasjon, og får da et fantastisk underlag som stilles til rådighet for kommunene og for fylkesmennene når de skal gjøre planleggingsarbeidet hos seg. For det ikke til å stikke under en stol at kommunene har jo hatt mest fokus på hvilke utgifter de har. Men det kommer jo på en måte I tillegg til det folk og bedrifter har, og forsikringsselskapene har, på enkeltmenneskets hånd. Så dette privat-offentlige samarbeidet, det har vi veldig tro på. Fremtiden, nå har jeg jo fått introdusert selskapet allerede, men frem, det kommer rett og slett fra at vi vil ligge I front, og tinn, det handler om at du må opp for å få oversikt
og kunne sikte langt, og vi har til hensikt å gjøre det også i forhold til klimarelaterte risiko. Vi forsikrer altså ca. 45% av norske husstander, fordi vi har ansvar for kollektiv hjemforsikringen til LO. Vi forsikrer 450 000 biler på veien. Vi en stor eiendomsbesitter, og jeg har om lag 1000 ansatte. Og vi går på jobb hver dag, fordi vi bryr oss om hvordan kundene våre har det, og ikke minst de lokalsamfunnene som de lever i og virker i. Og hvis dere husker det første bildet jeg viste, så spiller det akkurat på det. Bankene i Norge, de kommer fra kirkespirprinsippet. Altså en lokal sparebank hadde ansvar for liksom, å låne ut penger til alle som de kunne se fra kirketårnet. Og brandkastene i Norge kom jo fra akkurat det samme prinsippet. Og data i den sammenhengen, det var jo at du kjente naboen din, og visste om den var troverdig eller ikke, eller om han var en dust som lot tingene sine stå ute gjennom vinteren, og så videre og så videre. Vi har litt mer avanserte datamodeller i dag, og det er der vi liksom byr på et samarbeid da. Vi kjøper inn, altså dette er liksom forståeligt volymene. Vi kjøper inn, bare det selskapet jeg leder, for 6 milliarder kroner i året. Vi har tatt stilling til at vi kan påvirke gjennom innkjøpene våre. Vi har tatt stilling til at vi kan påvirke kundene våre til å gjøre riktige valg i forbindelse med klimautslipp, i forbindelse med innkjøp av materialer, i forbindelse med de reparasjonene som vi gjennomfører når kundene har hatt skader. Vi sier at vi har funnet ut hva vi skal gjøre mer av, hva vi skal gjøre mindre av, hva vi skal begynne med og hva vi skal slutte med. Vi har tatt stilling. Vi bruker også årsverk, som ble sagt her i sted. Hanne, som min bærekraftsansvarlig, sitter i salen her. Og dette mener vi alvor med, og det gjennomsyrer alt vi driver med. Forsikring i sin kjerne ekstremt lokalt. Det begynte med de lokale brandkastene, og det handler om meg, det handler om mitt, det handler om mine verdier, min families liv og verdier for enkeltmennesker, for bedrifter og for lokalsamfunn. Ekstremt lokalt. Og forsikringsmodellen i forsikring, det dreier seg om å vurdere den risikoen du overtar på kundens vegne, og så prise den riktig. Hvis du priser den feil og likevel har overtatt den, så går det galt. Klimaendringene, uansett om de menneskeskapte eller ikke, og alle de tingene som ikke jeg egentlig trenger å forholde meg til, så dreier det seg om at det endrer risikobildet. Journalisten fra NRK viste noen bilder. Tenk dere hva noen av disse bildene gjør med for eksempel reiselivet. Tenk dere når en bank har investert i et skisenter, som om 3 år ikke har snø lenger. Er det da en god kreditrisiko eller en dårligere? Ikke sant? Altså det dreier seg hele tiden om å vurdere risikoen du overtar. Og da er det sånn at altså vi forsikrer noen millioner objekter. Så dette her har vi virkelig systematisert. Så det første som skjer når klimarelaterte utbetalinger øker, det at prisen øker. For alle. Og det faktisk ikke bare i Norge, men det når det skjer store klimarelaterte skader internasjonalt, så slår det inn på prisen i Norge, fordi at forsikringsselskapene må betale mer for å reassurere seg, som det heter, internasjonalt. Så dette henger sammen globalt, faktisk, disse klimaendringene. Men det aller verste, tror jeg, eller aller mest alvorlige, det at vi går mot en situasjon, tilbake til det at de ensidige nektet, og da ta ansvar for et hus, for å gjenoppbygge et hus for tredje gang. Vi går mot en situasjon hvor klimaendringene fører til at risiko ikke lenger plutselig og uforutsett. For det faktisk grunnprinsippet i all forsikring, det at det skal være plutselig og uforutsett. Det ikke plutselig og uforutsett når du bygger opp igjen et hus som står i som 2 ganger i løpet av 2 år står midt i en elv som flommer over. Det rett og slett sånn
at hvis ikke vi nå finner ut hvordan vi skal samarbeide rundt disse tingene, så går vi mot en situasjon hvor det kan bli vanskelig å bo og drive virksomhet i risikoutsatte områder. Fordi ingen vil forsikre det. Deretter så fører det jo til at kreditrisikoen for de som da låner deg penger endrer seg vesentlig. De vil ikke lenger låne deg penger til å gjøre det, og så er du inne i en ond sirkel som jeg tenker at noen må begynne å snakke om. Men vi er ikke bare engasjert i klimadebatten for å redusere utbetalingene, selv om jeg hører jo at jeg høres veldig kommersiell ut her jeg står. Men det er lett å tenke på forsikring som en utgift, men realiteten er at den største kostnaden er menneskelig. Mennesker blir skadet, liv går tapt, hjem blir ødelagt, familieminner forsvinner, og utrygghet skapes. I Arendalsuken så var jeg også i et panel sammen med Marianne Borgen, som ordfører i Oslo. Og hun sa at etter den overflatevannsituasjonen du da hadde i Oslo og Bærum i august, så hadde publikums forhold til trygghet når det gjaldt også dette med klima eller nedbør og overflatevann for eksempel, hadde endret seg helt og fullt. Så at når hun nå var ute og spurte om hva er de viktigste oppgavene kommunen kan løse for deg, hva er det viktigste kommunen gjør for deg, så var det trygghet, og det har det vært lenge, men da har det vært snakk om politi i gaten og så videre. Nå var det også snakk om situasjoner knyttet til vann og avløp, ikke sant? Og når vann og avløp begynner å bli et tema i kommunevalgene, da tenker jeg, go for it. Altså det er det noe som kommunene faktisk kan gjøre noe med, så er det jo akkurat det. Så kommunenes oppgaver er veldig påvirket av dette. Og jeg er glad for at jeg leder en kommersiell virksomhet, og det er ikke fordi jeg innerst inne er styrt av kommersielle verdier, men rett og slett fordi at kjernen i god forretningsvirksomhet, det er hvis du holder på med noe som er lønnsomt, og som du er god til, og som mange har bruk for, så får du lov til å gjøre skikkelig mye av det. Og så er det sånn at forebygging er lønnsomt, samarbeid er lønnsomt, og systematisk, langsiktig samarbeid er det aller mest lønnsomme. Og på vegne da av det selskapet jeg leder, og på vegne av finansnæringen, så byr jeg på vår kompetanse, våre data. Vi vet på hvilken side av veien liksom det inntreffer. Vi vet hvordan risikoen er øverste bygda og nederste bygda, og så videre. Vi blander sammen dataene våre sånn at vi ikke har noen konkurranseproblematikk, og vi byr på det overfor Kommune-Norge, og vi ønsker et tettere samarbeid. Og så takker jeg for oppmerksomheten. Da kan vi vel egentlig oppsummere med dette med du er veldig for kunnskapsdeling her. Ja. Og det er jo en god ting, det er det vi driver på med her i dag faktisk. Mm-hmm. Og så er det dette med å begynne å snakke om at noen steder kan man faktisk ikke bygge og bo. Og det er ganske vanskelig og sårt, og i det hele tatt, her er det mye, da gjelder det å legge til rette for det på en god måte. Mm. Så tusen takk skal du ha. Bare hyggelig. Da skal vi få opp Tine Sundtoft, og så skal vi få opp noen som hjelper oss med PowerPointen her. Men Tine Sundtoft, da Erna Solberg skulle sette sammen sin første regjering i 2013, så hentet hun da en minister fra Agder, og det er deg, Tine Sundtoft. Men etter to år så ville jo Tine hjem, og det kan jo jeg skjønne, selvfølgelig, som kommer derfra. Så der har du min fulle støtte, men det som var bra var at da du dro tilbake til Agder igjen, så fortsatte du ufortrøden ditt arbeid med klima, som du hadde jobbet med mye i departementet. Og du var jo fylkesrådmann i Vest-Agder og satte i gang dette arbeidet som kalles klimaveikart Agder. Og for at man skal nå 1,5-gradersmålet rundt om i verden, så må jo veldig mye av kuttene gjøres på lokalplan. Og det som er interessant når man gjør kutt på lokalplan, så kan man også drive, hva skal jeg si, klimaforebygging. Så de henger sammen, de to tingene der. Men det ryktes at du har besøkt alle kommunene i Agder. Så godt som. Ja, og det er jo ikke få. Det er jo både Setesdalen og langs kysten og hele greia, men du har et godt ry for å være en som engasjerer om dette på lokalt plan. Så du er nå prosjektleder i det som kalles Agder fylkeskommune.
Riktig. Og du blir da simpelthen fylkesordfører for, nei, fylkesrådmann for den nye store fylket fra, det fra 1. januar, er det ikke det? Ja. Så da vet vi at man har en god ambassadør der, så vær så god, Tine Sundtoft. Takk skal du ha, Anne. Jeg kommer jo fra en region hvor vi allerede i 2010 laget vår regionplan Agder 2020, hvor klima var et ganske, eller et ganske sentralt område. Så det en da ser, da jeg kom tilbake til Agder, så ser jeg jo det spennende at Parisavtalen gir drahjelp til vår egen regionplan. Og det veldig fascinerende å se. Men til tross for at vi har en god plan, så det en jobb som skal gjøres. Derfor skjønte vi hvordan skal vi få til mer praktisk og godt klimaarbeid på Agder. Jo, vi må samle alle som interessert i å gjøre noe og bli enige om hva vi skal gjøre. Så da brukte jeg noe av den samme metodikken som vi brukte i forhandlingene på vei til Parisavtalen. Det å sette folk rundt det samme bordet, så folk ser hverandre i øynene og føler medansvar for å gjøre noe. Så vi da inviterte til det vi kalte rundebordskonferanse på Grønt Senter i Kristiansand. Inviterte inn næringsklyngene, kommunene, næringsforeningene, fylkesmannen, universitetet og andre, og satt oss ned rundt samme bordet. Og vi lurte på hvordan skal vi gjøre mer praktisk arbeid på Agder for å redusere våre utslipp. Da ble det enighet om at vi skulle lage det som nå blitt Norges første regionale klimaveikart. Inspirert av bransjeveikartene. Vi søkte klimasatsmidler, fikk 1 million til det, så de to fylkeskommunene stilt opp med minst like mye, satte ned arbeidsgrupper, faglige arbeidsgrupper, og har jobbet dette fram. Og så igjen så gjelder det jo å gjøre klimautfordringen litt mer forståelig. Så det vi da også var enige om at nå fokuserer vi på ikke kvotepliktig sektor, for det der vi virkelig kan gjøre en endring lokalt. Og så vi opptatt i en hver sånn diskusjon å være mer faktabasert. Hva utslippene på Agder? For her det også så ufattelig mye synsing og så mye sånn, ja, men hvorfor skal vi gjøre noe hos oss når industrien slipper ut der og når cruiseskipene kommer inn? Hvorfor må vi gjøre noe? Så det å forklare at vi alle har et ansvar for å redusere utslipp i ikke kvotepliktig sektor en viktig jobb. Og da var det igjen bare fakta. Hva utslippskildene på Agder i ikke kvotepliktig sektor? Og da ser en jo veldig tydelig at veitrafikk den største kilden. Privatbilismen og andre lette kjøretøy står for 35% av utslippene. Og legger vi til tungtrafikken, så utgjør veitrafikken halvparten av regionens utslipp. Så har vi litt deler av vår industri som ikke en del av kvotesystemet. De står for 17%. Så ser vi landbruk med 13. Så igjen, fakta. Og da, basert på fakta, så skjønte vi at vi må lage et klimaveikart som handler om disse områdene. Om transport, om bygg, mat og landbruk, og noe på industrien. Og så igjen, bare ta det videre. Når vi vet vi skal gjøre noe innenfor transport, hva gjør vi da? Jo, da må vi ha flere ladestasjoner. Og det vi også har gjort i dette veikartet, at vi har laget det sånn for de... Ja, det er litt kokke ut på Agder å si, de største byene. Men det forskjell på liksom, den aller største byen, de mellomstore byene og de minste kommunene. For poenget at alle må gjøre noe. Men det da å få flere ladestasjoner, så vi sier særlig da i bygdesenter og distriktene, fordi at i byen ordner markedet dette her selv. Men utenfor byene så må vi inn og gjøre jobben, og de offentlige må også bidra. Vi har satt av penger i fylkeskommunen, hvor kommunene kan søke oss om penger til å sette opp ladestasjoner. Så handler det også om å bruke den innkjøpsmakten som allerede snakket om. Også kommunene har jo ganske stor innkjøpsmakt. Og det å ha fokus på å, når man skal be om en tjeneste, si at når vi ønsker levert den transporttjenesten så nærmest mulig nullutslipp som mulig. Og når vi handler inn kjøretøy, så handler vi inn nullutslippskjøretøy.
Så både det hva vi selv gjør i egen drift, og hva vi da søker for andre. Og så har vi virkelig prøvd å forklare og forklare og forklare at det viktigste vi gjør innenfor å redusere utslipp I transport, å planlegge for å minimalisere transportbehovet. Og den kjempevanskelig I flere kommuner å se sammenhengen mellom arealplanlegging og transport. For her sitter mange kommuner med gamle lovnader til private utbyggere som har planlagt for at dette skal skje. Men nå ser vi at noen av kommunene går inn og reviderer sine kommuneplaner, arealdelen, fordi de har ny kunnskap. Og kanskje må det I noen sammenhenger da gå inn I en dialog med de private som har regulert og si at det blir rett og slett for dyrt for samfunnet totalt sett hvis dette bygges ut. Men igjen, det å reise ut og forklare dette. Vi var I 30 kommuner, alle 30 kommuner på Agder. Jeg var personlig I 26 av de. Og egentlig I lys av det som sagt om å gjøre det konkret nå og nært, registrerte stor forskjell på de kommunemøtene vi hadde før sommerferien. Hvor mange lokalpolitikere syntes det var gøy å opponere mot meg og diskutere og sånn. Så de to fylkesordførerne stod der og lurte på hva som skjer nå. Til etter sommerferien, da folk hadde kjent på den tørkesommeren vi hadde. De hadde sett hvordan vinden blåste I Kristiansand sentrum, så trærne lå over Vestre Strandgate. Og de hadde sett den plutselige flommen vi fikk I august, hvor I løpet av en time så sto bilene på Grim I Kristiansand sentrum under vann. Så etter sommeren så opplevde jeg en annen diskusjon rundt forbi I kommunene på Agder, for nå var det mer nært. Endringen som skjedde I København var jo etter den enorme flommen I 2011, for da skjønte innbyggerne, du skjønner det selv. Så det spennende å se hvordan det men det å gå ut med fakta. Så transport, byggen I seg selv slipper jo ikke ut enormt mye, men byggingen jo viktig. Så det da å få til utslippsfrie byggeplasser, det gjør vi nå selv I fylkeskommunen. Vi skal bygge ny fagskole I Grimstad, som da blir selvfølgelig en fossilfri byggeplass. Det selv å gå foran og vise de konkrete eksemplene viktig. Vi har bygd et bussanlegg, Dalarne I Kristiansand, også bygd det tettere på Kristiansand sentrum for å redusere tomkjøringen til bussene. Men da masse solceller på taket for også å lade opp de nye elektriske bussene, det å vise til tre som bygger materialer. Der synes jeg kommunestyret Birkenes har vært ganske modig og sagt I vår sentrumsplan, de byggene som skal være langs striber I Birkenes, strøge, striber heter det, det skal være trebygg. Altså gjøre de konkrete tingene dette mulig å få til. Og at alle offentlige bygg skal være klimaneutrale. Når vi nå I morgen skal legge frem for fellesnemnda, hvor vi skal ha våre kontorer I henholdsvis Arendal og Kristiansand, så vi nå inne på en tanke I det sirkulære økonomien. Kanskje vi skal bruke noen av byggen vi allerede har, I stedet for bare tenke på å bygge nytt. Det jo den trappa som har vært fra Tech 10, Tech 17, fossilfri byggeplasser, til å tenke gjenvinning. Så dette en reise hvor også politikerne skjønner mye mer av den reisen sammen. Så må vi gjøre mer innenfor mat og landbruk. Det at kommunene kan si til de som driver landbruk, det finnes jo ordninger med klimasmart landbruk, det å spre informasjon, ikke minst det at landbruk må også bidra til å redusere utslippene. Flere kommuner nå fokus på mer klimavennlig mat, det å bestille til institusjoner og møter og andre, bestille lokalprodusert mat. Og da mye mer fokus også på å redusere matsvinnet. Så det veldig spennende med skogbruket. En ting bygge det som, eller bruke det I byggematerialet. Vi har nå noen kjempespennende planer som vi bare følger med nysgjerrighet på Jordøya I Åmli. Kanskje tanker om et av de største bioroljeinvesteringene I Norge. Snakk om 3,5 milliarder kroner. Dette skaper jo en sånn begeistring for å se skogen som en viktig innsatsfaktor inn I det grønne skiftet. Så det viktig. Og da industrien.
påvirke nasjonale myndigheter og jobbe for å bedre rammevilkår til industrien. Vi er heldige på Agder hvor prosessindustrien har jobbet så godt og systematisk i mange år. De var tidlig ute å ta bærekraftsutfordringen inn i sin virksomhet, produserer nå mye mer med mindre innsats av energi. Og hvordan de ser disse sammenhengene. Vi har også fått et av de to første katapultsentrene i Norge, Future Materials, for å virkelig jobbe med gjenvinning og sirkulær økonomi. Så det er liksom alle disse sammenhengene vi reiser rundt og da forteller at det er mulig å gjøre noe. Noen av våre, 6 av våre 30 kommuner er med i Klimapartnere. I morgen er det årsmøte i Klimapartnere for Agder. De som er medlem der reduserte fra 2016 til 2017 sine utslipp med 12%. De ser hvert år så går det an å redusere utslipp. Flere av de private bedriftene står frem og forteller hva de gjør. De sparer penger på det, motiverer andre til å gjøre mer. Og nå er også flere av kommunene blitt med der. Så det også bli miljøfyrtårn sertifisert. Vi er litt stolt av at miljøfyrtårnsordningen ble etablert i Kristiansand. Klimapartner ble etablert i Arendal, så det skulle nå bare mangle at ikke vi skal jobbe mye, mye bra med dette her på Agder. Nå retter vi blikket fram til regionplan Agder 2030, basert på FNs bærekraftsmål. Og nå har vi tatt klima mye mer gjennomgående inn i planen, ikke som et eget område. Så denne foreligger ikke som papir, for det er ganske gammeldags, Anne. Denne her foreligger kun digitalt, men vi har prøvd da å oversette de globale og nasjonale utfordringene ned til hva det betyr på Agder. Og ved å reise rundt da til alle kommunestyrene, så har vi møtt rundt 800 lokalpolitikere som nå begynner å skjønne dette mer. Nå er jeg tilbake i byråkratiet, og synes det er herlig å bare se hvordan de politiske prosessene går, men jeg registrerte at det var stor samling for Agder Arbeiderparti i helga, Agder Høyre i helga. Jeg så nå at det var mye mer diskusjon om klima på de to samlingene. Så det er lov å håpe på at dette blir et viktig tema inn i valgkampen. Takk. Da kan man bli stående, du. Det er jo så greit nå til dags, for nå kan man dele kunnskap, og dere deler velvillig denne kunnskapen, både på nett og hvor som helst, og du tar sikkert også møter med de som trenger det. Vi jobber alltid på Agder, stjel med stil, del med glede. Det kan jo alle her ta med seg, veldig stilig. Vi skal få opp Anders Bjartnes også, som er redaktør i Energi og Klima, for vi skal snakke om noe som kan være litt vanskelig for en del kommuner og regioner å ta inn over seg, og det er dette at man de neste årene trenger arbeidsplasser som harmonerer med målene i Parisavtalen. Og det kalles av noen omstillingsrisiko, og noen andre kaller det overgangsrisiko. Det er i grunn ikke så viktig, men det vi skriver i denne blekka vår, som er trykt i 4000 eksemplarer i papir og for øvrig går digitalt, det er all klimapolitikk har innvirkning på lokalsamfunn og enkeltpersoner. Enten politikken vedtas globalt, nasjonalt eller lokalt. Ny teknologi påvirker markedsforhold og økonomi. For en kommune er det viktig å spørre, har vi nok arbeidsplasser som står seg godt i en lavutslippsverden? Det er et vanskelig spørsmål, for et kommunestyre kan ikke bare vedta å legge om på en måte næringslivet lokalt. Men man må stille seg det spørsmålet. Har man nok arbeidsplasser, og vil det bli nok skatteinngang og verdiskaping i mitt lokalmiljø? Hva kan jeg gjøre i kommunen? Så Anders, vi kan begynne med det mest åpenbare egentlig og vanskelige først. Det er jo dette med verdiskaping knyttet til oljenæringen, som man har, mange kommuner har mye av inntekten sin knyttet til den. Og de er da særlig utsatt for omstillingsrisiko, men hvordan funker denne omstillingsrisikoen? Ja, det er jo, hvis vi ser litt sånn stort på det, så kan vi jo si at i løpet av en 20-30-årsperiode, hvis vi klarer klimamålene sånn som Hygen viste oss, så skal vi ha nullutslipp i 2050. Og da trenger vi altså veldig mye mindre kull, olje og gass enn det vi gjør nå. Så den fossile energisektoren globalt, den skal ned. Og jo raskere det går, jo bedre er det for klima. Samtidig så vil jo det da på den andre siden skape omstillingsutfordringer for alle næringer som er koblet opp mot det på en eller annen måte. Og det gjelder i verden, og det gjelder i Norge.
Men Tine, du kommer fra Sørlandet, altså nabofylket til Rogaland, og det mye for eksempel oljeservice i en del, mange ansatte i oljeservice. Mm. Veldig mye verdier pløyer ned i dette her. Hvordan kan man snakke om dette uten at noen føler seg på en måte, hva skal jeg si, uthengt eller ja? Det jeg ser den Nordeklyngen som leverer mye til oljerelatert virksomhet innenfor service, de har i mange år snakket mye om at vi en teknologiklynge. For nettopp å ta den overgangen, for mye av den kunnskapen kan jo brukes i nye grønne næringer. Og så har de jobbet veldig tett sammen med Eideklyngen prosessindustri. Det vi har fått til med den Mechatronics Innovation Laben på Universitetet i Grimstad, brukerkompetansen, så de ser jo nå at det kan brukes inn i for eksempel havvind. Mye av den samme kompetansen kan kjøres over til nye og mer grønne næringer. Så jeg synes de har møtt den kanskje mer offensivt hos oss enn i andre deler av landet, som har vært enda mer oljerelatert enn vi har vært på Agder. Mm. Men jeg var intervjuet han Arne Austreid, som bankdirektør i SR-Bank i Rogaland, rett før jul, da vi ga ut en rapport. Og han sa som så, han har jo vært i banken i veldig mange år og forvalter enorme summer egentlig. Nå var utlån til oljesektoren var nå nede i 6%. Men det han sa, noe av utfordringen i en region som vår, som er så involvert i olje og gass, er at det kan bli for lite fokus på alternative arbeidsplasser. Mm. Mange av arbeidsplassene i oljen må på sikt erstattes. Og banken har valgt å ta en aktiv rolle ved å støtte opp om utviklingen og finansieringen av nye arbeidsplasser. I 2015 etablerte vi en gründerhub i Stavanger, og han mener at de da har vært med på å etablere 200 nye arbeidsplasser. Så dette samarbeidet da mellom bank, kommunestyre, lokale næringslivsforeningen og så videre, her må det være mulig å få ting til hvis man tør også ta saken på bordet. Jeg vet ikke hvem du vil. Begge to. Ja, begynn du, Tine. Nei, her igjen er igjen det der langsiktige samarbeidet så viktig. Nettopp det å erkjenne at vi skal gjennom en omstilling sammen, og den må gjøre både privat og offentlig. Og her opplever jeg i hvert fall på Agder, hvor næringsforeningen har vært kjempeoffensive på å invitere inn til den type møter for å ta opp problemstillingen. Hos oss har ikke dette vært skjøvet ned og bort i et hjørne. Dette er en utfordring. Og så ser du da at vi har kompetanse, vi har nye muligheter. Det jeg nevnte med biocin i omlig, den grønne økonomien, med den blå økonomien, det er nå enorme omsetninger i havnæring og vest i Agder, som da dukker opp, jøss, har de holdt på med det i mange år, fordi at de har vært i skyggen av det andre. Nå kommer de mer fram og ser også utviklingspotensialet. Men det må snakkes om. Ja, jeg tror det en fare for at vi undervurderer den omstillingen vi står for, som samfunn, altså at vi ikke tar inn over oss at det skal skje svære endringer, og at det egentlig kommer litt uavhengig av om det er Karl-Erik Schjøtt-Pedersen eller Siri Lundberg som får bestemme oljepolitikken i Norge, så er oljealderen på mange måter på hell. Altså, det kommer til å bli mindre arbeidsplasser, mindre investeringer, mindre betydning for statens inntekter, uansett. Og dette må vi snakke om og jobbe med og se videre i. Mm. Derfor synes jeg det ordet jeg bruker her, da, klimarisiko, er et så fantastisk godt ord. For det vi holder på med er en omstilling. Og i enhver ledelse av endring så lager det jo en risiko- og sårbarhetsanalyse. Og den omstillingen vi skal gjennom, så må vi lave mer analyser på klimarisikoen, hva det betyr. Og så må du ta det ned til hva angår dette meg i min kommune. Det tror jeg er viktig. Mm. Superviktig at det ikke bare handler om olje og gass. For hvis du nå begynner å jobbe og se på klimarisiko og jobbe med omstillingsrisiko, så ser vi at det gjelder nesten tvers gjennom hele næringslivet. Ja, du er jo opptatt av forbrenningsmotoren. Ja, altså det er bare som et eksempel. Altså, hva skjer når forbrenningsmotoren blir borte? Altså, hvor mange arbeidsplasser og hvor mye verdiskaping er knyttet til forbrenningsmotoren på en eller annen måte? Altså, hvis du produserer kløtsjplater, så er det game over. Det er ingen som trenger kløtsjplate lenger i en verden der alle biler er elektriske og har automatgir. Det er liksom ferdig vare. Men det er bare for å undersøke at altså hvis vi ser på nye næringer da, som kommer, og næringer vi tenker at kanskje ikke er så utsatte, så kan de være det likevel. Altså, jeg tar laksoppdrett.
opplagt en vekst, stort vekstpotensial I Norge, men hvis det sånn at vi henter soja fra Brasil og fôrer laksen, og så flyr laksen til Kina, så hjelper det ikke så mye om det vindmøller på, på anleggene som tar ned klimagassutslippene der den laksen produseres, hvis vi ikke liksom har orden på hele verdikjeden. I kraftsektoren, som jo på mange måter tenker, ok, dette så ren kraft, det helt fint, det bra. Det behøver ikke være sånn at, en vannkraft et vannkraftselskap på en måte altså unntatt for klimarisiko. Nei, her kan det skje endringer på både på teknologi og politikk som endrer rammene for de virksomhetene veldig raskt. Og det må da I det tilfellet lokale eiere og som ofte kommuner og fylkeskommuner liksom gå inn I og se på da. Supernærmete CO2-pris, ikke sant? Hva betyr CO2-prisen for verdien på et kraftselskap? Det har kjempestor betydning, men det du skal liksom ned og nerde litt I Excel-arkene før du ser det. Men det jo nerding som ofte gir god svar, så det får man bare fremheve og fremelske, så det må man gjøre mye mer av fremover. Det ser ut til at dere har vært veldig detaljorientert I arbeidet på Agder. Så det dette med at de som da går foran, man skal jo ha noen som går foran, men det kan også være dyrt. Og man ser jo for Hordaland som har gått foran på dette med elferger og så videre, de sitter med en kjemperegning som får ekstra utgifter fordi de ønsker å gå foran og fordi de ønsker å være opptatt av klimarisiko. Det må man også tenke på. Ja, dette her jo, har du sikkert noen erfaringer med fra regjeringsarbeid, altså hvordan du fordeler kostnadene mellom ulike nivåer når en setter inn en ny teknologi. Altså, hvem skal betale for den første elferja eller for den første hydrogenbåten eller hva det måtte være? Og det fra mitt ståsted så virker litt urimelig hvis det sånn at de som skal som går foran og tar på en måte risiko med først ute da, at de skal I en kommune eller fylkeskommune at plutselig så kan det dukke opp og være en trussel mot en videregående skole eller et eller annet vi ikke har råd til fordi at du først ute med en elferge. Men vi har gode virkemidler for det I Norge. Spørsmålet bare om vi må ha større volym på det, men jeg tror både klimasatsmidlene, Enova-støtteordning og miljøteknologiordning til Innovasjon Norge fungerer jo nettopp for å avlaste risikoen på det. Så jeg tror jo ordningen der. Spørsmålet om de store nok I den enorme omstillingen vi skal gjennom. Det var vel egentlig et godt stikkord, tenker jeg. Jeg sier tusen takk til dere to, for vi skal ha opp finalen her, og det selvfølgelig Kommunenes sentralforbund. Først applaus til Anders og Tine. Før jul så ga jo Martin Skanke og hans regjering som nevnte klimariskoutvalg fram sine anbefalinger. De la de fram blant annet her sammen med oss I Klimastiftelsen. Så det deg, Helge Eide. Du områdedirektør for det som kalles interessepolitikk I KS. Og du skal nå komme med noen tilbakemeldinger på det som Skanke og Co. har lagt frem og som angår kommunene. For hva sier denne klimarisikorapporten om kommunene? Og hva burde den ha sagt som ikke står der? Det skal du snakke om. Ja, det står veldig mye bra I den NOU-en som klimarisikoutvalget la frem. Og for å starte med noe som egentlig ikke bare gjelder kommunene, men hele Norge. Man blir jo litt mørkredd. Man bør bli litt mørkredd når man leser innledningen til klimarisikoutvalget sin rapport. For den sier jo det som selvfølgelig Hans-Olav Hygen og disse andre eksperter vet veldig godt, men som kanskje vi alminnelige dødelige ikke helt og fullt har skjønt alvor I. Og det jo det at Parisavtalen dreier jo seg om at man skal nå et utslippsmål på 2 grader eller lavere sammenlignet med før industrielt nivå, og på sikt redusere det. Ikke sant? Og i den nye regjeringsplattformen jo det målet ytterligere skjerpet inn. Men så står jo det også I rapporten da, at hvis man tar utgangspunkt I det som faktisk innmeldt så langt, så man på vei mot 3-graders målet. Og når du begynner å bli mørkredd, så det når du leser at ekspertene, altså Hans-Olav Hygen og hans kolleger, de ikke helt sikre på når dette her irreversible konsekvensene av klimaendringene inntreffer. Det rundt 2 grader? Det I hvert fall under 3 grader så inntreffer det. Hvor man får de globale effektene som gjør at man rett og slett ikke greier å snu det. Og får helt dramatiske konsekvenser for livet på jordkloden.
Og da, i utvalget sin rapport, så peker man på liksom tre sånne scenarier for hvordan ting kan gå. Det ene er jo det positive, at man faktisk når Parisavtalen, at man er ned mot 1,5 grad. Det gir noen endringer uansett, som man må håndtere. Så diskuterer det andre scenariet, som er liksom at det går ikke fullt så bra, det kan gå litt dårligere, men konsekvensene blir større og mer utforsigbare, men fortsatt sånn at man kan kontrollere det, og så diskuterer de det tredje scenariet liksom, hvor det virkelig går ille. Og da sier jo utvalget, da er det ingen vits å snakke om klimatilpassning som sådan i det hele tatt. Altså, da er det virkelig krise globalt. Og det understreker jo liksom det poenget som Hans Olav Hyggen avsluttet med, nemlig at uten samlingene, det viktigste klimatilpassningstiltaket, det er lavutslipp. Altså, nå målene i Parisavtalen, det er uten sammenligning det viktigste klimatilpassningstiltak. Og det må jo gjelde for politikkutformingen i Norge, det må gjelde for politikkutformingen enten det er på nasjonalt nivå eller på kommunalt nivå, og for så vidt globalt. Og alt det som da utvalget sier om rammeverket for å håndtere risiko, eller vurdere risiko, det er, kan vi si ja og amen til umiddelbart. Du startet ut med Bedus metafor, ikke sant? Med Madagaskar, så kan vi bruke litt det jeg også, med ja og amen til det. Og så har utvalget hatt en begrensning knyttet til at det er jo overordnet de har diskutert, og de har ikke diskutert så veldig mye, altså, ja, hva er konsekvensene, hva skal man gjøre for å håndtere eller vurdere risiko videre, og det er nok kanskje der at vi ser de største utfordringene videre, altså ikke først og fremst å si noe veldig negativt om rapporten, men å si konsekvensene av det må man gå videre på og vurdere. Og der kan jeg si at det både når det gjelder fysisk risiko og når det gjelder overgangsrisiko eller omstillingsrisiko, som er liksom de to formen for risiko som diskuteres, så ser vi noen betydelige utfordringer som ikke er omtalt i særlig grad i utvalget sin rapport i det hele tatt. Og det første tiltaket, det tenker jeg kanskje det som jeg vil understreke aller sterkeste, det er at altså, i Norge så tar vi rett og slett ikke konsekvensen av det vi faktisk vet om viktigheten av klimatilpassningstiltak når det gjelder å prioritere forebyggende sikringstiltak. Det er jo virkelig et tankekors for oss i KS, og vi skulle tro at det skulle gjelde for innbyggere flest i Norge som har hus som er i risikoutsatte zoner, at det pekes på at de tiltakene som Norges vassdrags- og energidirektorat kan gjennomføre, de har sannsynlig en samfunnsøkonomisk lønnsomhet på 3 ganger. Altså, det er jo usikkerhet om intervallet, men det er i hvert fall 3 ganger. Og likevel så blir det ikke gjennomført på grunn av ikke tilstrekkelig prioritet i statsbudsjettet. Så det er det første poenget, at hvis man virkelig er opptatt av å håndtere risiko, så må forebyggende sikringstiltak prioriteres høyere. Det er selvfølgelig ikke så enkelt at man kan si at hvis man øker bevilgningen til NVE med 200 millioner, som jo egentlig de har bedt om, så vil det føre til at forsikringsutbetalinger eller skjønnsutbetalinger fra fylkesmann til kommunene i år 2, 3, 4 eller 5 går ned med 600 millioner hvert eneste år. Så enkelt er det ikke. Det er jo usikkerhet, men over en lang horisont så er det en klar sammenheng. Økende satsing på forebyggende sikring, det vil gi samfunnsøkonomisk lønnsomhet. Altså det er fornuftig for oss som innbyggere å være med på å forsterke den siden. Så det er det første poenget. Det andre poenget som de da heller ikke har diskutert, ikke sant? Kanskje bare på grunn av innretningen av mandatet, det er jo det som vi er opptatt av, som er en svakhet i hvordan når sikringsordningene for kommunene og fylkeskommunene er utformet i dag i Norge. Det er jo sånn at, som alle vet, at bygg er jo forsikret. Altså vi har verdens beste naturskadeforsikring i ordning i Norge. Den er fantastisk bra. Ikke sant? Så har man en brandforsikring som alle bygger, så har man også en naturskadeforsikring som er solidarisk på tvers av hele helsen. Men kommunal infrastruktur, veier, vann og avløp og så videre, er ikke forsikringsbar i det hele tatt.
Og i lys av utfordringene som vi vet ligger her, ikke minst overvannsutfordringene som vi vet treffer betydelig, men med usikkerhet om hvor det treffer fortsatt, så mener vi det en åpenbar svakhet at ikke dette forsikringsbar. Så vi vil jo etterlyse at det kan komme på plass en forsikringsordning, solidarisk forsikringsordning for kommunal infrastruktur, på samme måte som det for bygg i dag. Så skjønner jo alle at når noe da skal forsikres, så er det en premie knyttet til det, og den prises, som vi har fått en god forklaring på før i dag, ikke sant? Og med økende sannsynlighet for at ting skjer i fremtiden negativt, så vil det selvfølgelig føre til en pris, og den må betales. Av kommunene for å få det til. Og når kommunene må betale, så må det finansieres, enten ved at kommunene selv finner penger på eget budsjett, eller at staten overfører penger til kommunene for å gjøre det, eller at kommunene får mulighet til å be innbyggerne, eller kreve innbetaling for innbyggerne. Det er liksom baksiden av medaljen på et sånt system. Men altså, igjen, det er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Det sparer utgiften i fremtiden. Og ikke sant, kommunene eller staten, det er meg og deg, uansett. Ikke sant? Så det er fornuftig i et innbyggerperspektiv å sørge for at man får den økte tingen på plass, som gjør at man kan få en god forsikring. Og samtidig på den måten også kunne frigjøre midler til noe annet som er et problem i dag i selve systemet med skjønnsutbetalinger fra fylkesmannen fra når skaden først inntreffer. Nemlig at da får man kun penger til å erstatte eller bygge opp igjen de skadene til den standard som gjaldt på skadetidspunktet. Altså basert på kunnskap man visste om klimautfordringene 30, 40, 50 år tilbake i tid, når dette opprinnelig ble laget, men ikke tilpasset det man vet i dag, med økende fare for skader. Og igjen, når man først skal snakke om hva som er fornuftig av klimatilpassningstiltak, så er det i hvert fall å bygge opp klima infrastrukturen igjen når først skader inntreffer til den standard som man vet med dagens kunnskap man må ha for å kunne møte fremtidige klimautpassningsutfordringer. Så det å kunne ha et system på plass som sørger for at når det først man må bygge opp, så må man i hvert fall også kunne bygge opp til ny standard som tilfredsstiller det man vet i dag er behovet. Det mener vi er en helt åpenbar svakhet som en forbedret forsikrings- og finansiering ordning kan ivareta. Ja, så detaljert har ikke utvalget gått til verks, men det er fryktelig viktig i oppfølgingen av det, at kunnskapen om behovene blir ivaretatt. Utvalget har da heller ikke diskutert så veldig mye det som nok oppleves på kommunal side som en liten utfordring, nemlig litt sånn uklarhet om hvor ligger ansvaret på statlig side for de ulike hovedutfordringene når det gjelder grunnene til klimatilpassning. Det er ingen myndighet i Norge som kan peke på seg selv og si at vi har det samlede og koordineringsansvaret når det gjelder havnivåstigning eller overvann, som jo er det største klimatilpassningsproblemet i Norge. Og for et par år tilbake var jo dette utvalget på gang som snakket om eller utredet ansvarsforhold på overvannssiden, og noe som egentlig alle var enige om i utvalget var at det var behov for en klarere ansvarsavklaring på statlig side på det feltet. Altså, det fjerde punktet som vi er opptatt av i oppfølgingen av utvalget altså, må diskuteres, det er jo da plankapasiteten i kommunene. For alle sier jo at planlegging, kommunal planlegging er nøkkelen til eller god kommunal planlegging er veldig viktig for god klimatilpassning. Åpenbart, alle er enige i det. Men man kan lage så mye veileder man bare vil på statlig side, og alle disse fantastiske verktøyene som jo flere har vært og snakket om, som er fryktelig bra, altså, de har likevel en begrensning hvis ikke det er kapasitet i kommunesektoren til å håndtere det. Og det er en utfordring at plankapasitet er, altså, det er en barriere. Det sier rådmennene selv i utredninger eller i spørreundersøkelser som vi relativt nylig har gjort, at det er en de facto barriere. Så samarbeidet med staten for å styrke plankapasiteten totalt i kommunesektoren er veldig viktig for å få effekt. Og det siste som vi skal være inne på, som er
tenker på behovet å gå litt dypere inn I, det jo egentlig det som du selv antyder til slutt, nemlig disse initiativene for å komme raskt over til lavutslippssamfunnet. Det veldig mange bra ordninger som Tine nevnte, og Klimasats jo et eksempel på en ordning som bidrar til rask omstilling. Men det eksempelet du nevnte da med Hordaland, de gjorde jo det. De bestilte 17 ferger, elferger, altså hele samband, alle sine fergesamband med ny teknologi, med krav til nullutslipp. Det som de da ikke fikk dekket gjennom disse ulike ordningene, det jo de varige økte driftsutgiftene til å drifte dette, som de hadde sluppet hvis de hadde vært litt mer forsiktige og brukt konvensjonell, eller stilt krav bare til vanlig konvensjonell teknologi på det tidspunktet. Men som følge for at de ville gå I bresjen og ta på et lederansvar, så har de påført seg 230 millioner ekstra I utgifter hvert eneste år I varige driftsutgifter. Og så kan man kanskje si at Hordaland kun hadde råd til det. Altså det var jo sterk politisk vilje til å gjøre det på det tidspunktet. Og selv om fylkesrådet sitter her, altså fylkeskommunen har ikke vært i vår medlemsmasse som liksom har slet mest med økonomien de siste årene, så de kunne nok gjøre det. Men I framtiden med stadig sterkere og sterkere og sterkere krav og strammere økonomi som det blir, så det viktig også å kunne ha insentiver på plass som sørger for at altså sånne utgifter som følger av å være raskt ute og stille krav I tråd med Parisavtalen sine mål, det må man kunne få avdekket på en eller annen måte. Så det det femte og viktige. Og siste punktet, Anne, som jeg da vil ha I oppfølgingen av Skrankeutvalget sin innstilling. Takk. Tusen takk. Helge Eide. Da nevnte jo du denne NOU-en, og rett og slett så det jo sånn at på energi og klima så kommer vi til å legge ut en del materiale nå fremover om de tilbakemeldingene på denne rapporten om klimarisikoutvalget, så da kan jo også kommunene engasjere seg der. Følg med på energi og klima. Følg med også på kommunalbanken.no/klimarisiko og på vår egen klimarisiko.org som Klimastiftelsen har. Da det bare, da det Anders og Borgil og det andre I Kommunalbanken og Klimastiftelsen må gå ut på gang og levere ut denne her. Ta den med hjem og bestill gjerne flere, så sender vi ut til alle de kommunene som har lyst til å ha den som en innføring. Tusen takk for at dere kom. Vel hjem og kom tilbake neste gang. Takk for I dag.